Kari, som skal holde en liten tale for oss og fortelle oss om det. Velkommen. Yusuf mone awala yubete blokho na wi klomna bla dine pat no la bowe la red no dine finya patali la paginyo tuti ja paginyo ni ba ke rogi jale aku tani hadine ye do tel no wi klo la pata satin pago da la satin pago da la do bowe no wi pago ma Først så vil jeg si at jeg gleder meg skikkelig for en sånn stor dag, og I dag det Karens 90 år da, som faller på den eksakte på Felila Tottefor. Det sånn karensk kalender. Så det en stor ære for å kunne stå her oppe foran dere og prate om hvor vi opprinnelig kommer fra, og hvordan vi feirer det 90 året, og hvordan det oppstartet. Det ikke en lett oppgave, jeg fikk 15 minutter, men for å gjøre historien kort, så skal jeg prøve I 10 minutter. Hvis det har gått langt, så bare vis det. Time out. Vi egentlig, når jeg søker opp vår historie, så det veldig begrenset dokumentert om hvor vi kommer fra. Det ikke noe sånn skriftlig, men vi ble fortalt muntlig fra generasjon til generasjon om vår historie. Og på karenske, når vi starter om hvor vi kommer fra, så sier vi Tisemejoa. Det betyr at det rennende sand, eller flytende sand. Og det egentlig refererer til Gobi-ørkene. Jeg tror det noen av dere vet hvor Gobi-ørkene ligger. Hvis ikke, så kan dere søke opp, og vil jeg gi en tips. Det ligger I sørlige Sentral-Asia. Det mellom Mongolia, som Tibet, og Kina. Der kommer våre forfedrene fra, og så de flytter derfra og til Burma. Og det mange som sier og tror at vi den første folkegruppe som kommer inn I Burma, men egentlig vi den andre gruppe som kommer inn I Burma. Den første gruppe Mon-folket. Når vi kommer, så bosetter vi oss I Ravdi delta, og så langt Selugin-elva. Og litt så det kommet mange sånne dokumentasjoner som sier at Karen-folket allerede etablert seg I Burma før Kristus, sånn ca. 600 og 700 før Kristus. Så det betyr at vi følger ikke den årskalender som internasjonal kalender. Vi har vår egen kalender. Derfra så vi også den tredje største folkegruppe I Burma, som mange som kjenner som Myanmar. Den første burmeserne, og den andre Shan, og den tredje oss, karenere. Og per I dag så har vi bosatt oss I mange land, ikke bare Burma. Vi bosatt oss I Thailand og I Europa, I Australia, I USA og I mange andre. Så akkurat I dag så feirer vi ganske mange, så hele Karen-folket feirer 90 år. Noen feirer litt før på grunn av sine agendaer, og noen kan feire etterhvert. Men den faller I Felila Tottefor. Og nå vil jeg gå over til hvordan 90 år dagens oppstartet. Da må vi gå tilbake til 1935. Der var det Brittene regjerer landet når vi snakker om Karens 90 år, så vi kan ikke hoppe over dem. Så var det vår karenske lederne, som vi kaller DOCALU, og på engelsk det Karen National Association. De samlet seg, og så de tenkte, nei, men nå må vi ha et dato
som alle feirer sammen. Fordi kristne feirer nyttåret på international nyttårdagen, og buddhistene feirer på den burmesiske nyttårdagen som faller i april. Det sier Bam-festivalet. Det derfor vi har kommet med en god idé om å finne opp igjen, bla opp igjen de dokumentasjonene som de har hatt enten muntlig eller skriftlig som begrenset. Så finner de at egentlig vi har vår egen kalender som følger med måned som lunarkalender. Det skrevet ned, ikke i et papir, men på bambusstikkene. Så det var 12 måneder. Men det første måned heter Felila. Det var der det sier at det alle som har høsterisen, og så de er ferdig med hele året arbeidet, og så skal de feire. Og det ble ikke lett. De måtte samle seg alle papirene for å gi forslag, og så sende den til Stortinget, som de har sånn, på engelsk så det Lower House og Upper House. Der var det mange kalenderlederne som prøver å gjøre dato som skal bli anerkjent som nyttårdag. Det var ikke lett. Det begynte 1935, og så det tar litt tid. Og på den første feiringen ble den på 1938. Før det så måtte de komme sånn trinn for trinn. De måtte sende inn forslaget til landets regjering, og så de går over, og så de ble forslag gang på gang, men til slutt ble vi anerkjent som et folke som har sin egen, som kan feire sin egen nyttårdag. Og sammen, den ideen kommer ikke bare for å ha nyttårdag, men også Karen nasjonalsang og vår karenske flagg. Men da var det ble for mye for britene på den tida, og så sier de da, ok, da får dere en offentlig fri dag som skal feires, som skal bli kjent som en landets fridag, og så kan vi feire som nyttårdag. Derfra og til nå så har vi feiret det samme dag hele tida. Og i dag, hvis vi ser på tallet her, så står det 2764 årstall. Så noen kommer til å lure på, men vi bare i 2024. Men hvorfor det 2764 på nyttårsdagen? Jo, jeg har jo sagt at vi karenere har kommet fra Gobi-ørkenen til Burma, og så setter seg da før Kristus-tida. Ja, det var det. Så hvis det noe dere lurer på, bare søker opp. Tusen takk for meg. Kjære festdeltakere, karenere fra Åmli, fra andre steder, og alle andre som deltar og bidrar her i dag. Vi får gratulere dere med dagen og ønsker dere et riktig godt nytt år. Og tusen takk for invitasjonen. Og ikke minst hjertelig takk for at jeg får lov til å låne denne vakre, tradisjonsrike drakta her i dag. Det veldig moro å få lov til å feire karensk nyttår her sammen med dere i dag. Så takk for at dere inviterer oss alle med. Det så utrolig positivt at dere vil dele høytidsfeiringa og den karenske kulturen med oss alle. Vi har mange innbyggere med karensk bakgrunn. Og vi stolte i Åmli av det karenske samfunnet som vi har her. Med den sterke statusen og det gode omdømmet, både lokalt, regionalt og nasjonalt som karenerne i Åmli har opparbeidet. For omtrent 20 år siden så fikk jo Åmli våre første karenske innbyggere, da bosatt som mennesker på flukt fra et land helt på den andre siden av jordkloden. Jeg vil tro at de fleste som da kom hit, de visste nok lite om Norge, som vi da visste om deres hjemland. Men dere så flinke til å vise fram kulturen deres, dere så flinke til å dele, og dere stolte av kulturen deres, og dere stolte av dere selv, og det har dere all grunn til.
Så til de som bor i Åmli og som har kommet hit opp gjennom året, jeg håper og tror at Åmli har tatt godt vare på dere og har tatt dere godt imot, både som naboer, som arbeidskolleger, som elever på skolen eller som venner. Enten dere kom flyttende til hit for 20 år siden, eller om dere har flyttet til siden. Eller om dere er unge som vokser opp i Åmli i dag, eller om dere bare har hatt oppveksten her, eller bare er innom på besøk på en feiring som i dag. For Åmli skal være en god plass å bo, Åmli skal være en trygg plass å vokse opp, Åmli skal alltid være bygda for alle. Og det gjør meg ekstra stolt som ordfører i Åmli å kunne si at akkurat det har Åmli, det har dere, det har vi, alle her lykkes med. For det er alle her i dag, og dette flotte arrangementet et tydelig bevis på at Åmli er bygda for alle. I Åmli så er karenere kjent for et aktivt organisasjonsliv. Dere utgjør en viktig del av livet i samfunnet vårt. Ord som pliktoppfyllende, positive, samhold, arbeidsomme, blide og engasjerte, det er ord jeg vil bruke for å omtale det karenske samfunnet i Åmli. Så tusen takk for denne festen, og for at dere legger nyttårsfeiringen hit til Åmli i dag. Jeg gleder meg til å ta del i den videre utover dagen. Og så er jeg så heldig å få kjenne en del av dere fra før. Men om dere ikke kjenner meg, så ikke vær redd for å ta kontakt. Del deres erfaringer med Åmli, hva er det som er bra med Åmli, hva er det som ikke er fullt så bra med Åmli. Hvordan kan vi gjøre Åmli bedre for dere som kjenner Åmli? For alle oss som bor og lever her. Så igjen, gratulerer med dagen, og et riktig godt nytt år. Jeg ønsker dere alle en fortsatt super feiring. Jeg kan dele klirene, det på mye, på parti mye, på pia, på pia, det heter jeg ikke på overmåne. Jeg så den jeg simpelthen bare kan jeg på Åmli kondi når det var det la jeg meg la og det her med himmelen jeg det la det der. Og den jeg det var gratulerer med nyttår på at det var jeg glad bare det her bare chomora bare det var klart når vi klarer med det da. Da ble det med det var la og det ni bata kota la og det her var det var det behedi og det chika var det her var det var så kuroma kaba wa ba sakula den jeg le ba la ko pop kan ni to so noวันนี้เราคุยนี่คิดสิค่ะเนี่ยเดี๋ยวได้บางอย่างพูดเนี่ยให้เราอมลิซอเป็นยังไงเนี่ยเพราะว่าวันนี้ชั่วโมงที่พูดตีเรียบเพลแล้วมั้งบางอย่างพูดให้อมลิซอที่พูดตีเพลละเอาไว้ที่เราเป็นให้เนี่ยปรับพระรอดสานิกิมาจะได้บางอย่างประมาณเนี่ยผาหรือการมาตามาเดินชูสากีที่ตาปรับพระแค่เลยชอบเนี่ยเอากินเล็กๆแต่ว่าได้เอาตัวนี้มาต้นน้องป่วยแบบวันที่ว่าที่มีด้วยหรอกที่พูดตีโฮเอาไว้จานหนาวันนะครับมาเตะไปที่ว่าวันนอกกว่าคนเนี่ยสักคือเรามาเกี่ยวกับอย่างเลยไปปังพลังสาสีหมอนเลยไปเกี่ยวกับอย่างพูดแล้วเอาเงี้ยไปมาตาชูไปเพียว่าไม่ตัวเพียที่เป็นยอดเจ็บประมาณเลยหลุหรอกเนาะตอนนี้เสมือลาเวลาเสก่อนเลยปกติเพอีวันนี้ปกติสุพิสาพูดหมดเนาะพอปัจจุบันดูเราเพนี่ไม่กี่พอดีโพสต์ราคาสุญญาละดูเราไม่กี่เนี่ยวันที่นายกินเนี่ยก็มีปัจจัยที่จะอมเลี้ยบริการเนี่ยเว้เมื่อเราอมเลี้ยจะต้องเราหมุนเราประกอบเดี๋ยวว่าหมดเนาะบอกว่าที่สักคือเราไปเราไปอุปเบกหมดเนาะบริการดีบ้านนี้แต่เวลาเราเอาไว้ประมาณนี้เราสอนปกติรู้เรื่องเราสอนใครเนี่ยปรับพาราต่างมาเลยเปิดปากคุณยมพูตั้งอุตสาห์เปิดปรับพาราเปิดทุสนุบลืมเวลาสิภาพหมดเนาะไม่แต่เรากี่ล้อไม่แต่สักคือโดมาหมดเนาะเอาคุณตาเนี่ยผมไปเลยเนาะปกติแล้วข้าสุญญาเป็นตาเสกตั้งอุตสาห์คุณตาเนาะจับเลยHei alle sammen. Da vil jeg også på vegne av Åmli kommune takke for invitasjonen til å være med i dag. Takk for at vi får lov å feire det her karenske nyttår sammen med dere, og gratulere med nyttår. Jeg vil også si takk for lån av den fine drakten som vi har fått lov å bære i dag. I dag så har altså det karenske samfunnet i Åmli klart å samle karenere fra hele Norge, til og med Finland, synes jeg hørte i stad, til felles nyttårsfeiring her i Åmlihallen. Det har klart å sette Åmli på kartet her i Norge, og det er vi veldig glad for.
Jeg kan fortelle at tilbake i april så ble jeg og ordfører kontaktet av Vanida med tanke på den festen vi har i dag. Vi setter stor pris på at dere rekker ut til oss i kommunen og ønsker å jobbe sammen med oss. Det er sånne tiltak som dette her som gjør at Åmli blir en god plass å bo. Generelt sett så er det flott å være viten til hva dere får til i det karenske samfunnet i Åmli. Dere har allerede bidratt til mange arrangementer i kommunen, og dere stiller opp utallige ganger. Ikke minst med matservering, som vi også ser her i dag. I denne sammenhengen er det alltid en glede å møte dere. Dere møter verden med et smil og smittende glede. Det er flott å se med tanke på alt det mange av dere har vært igjennom. Det er også en glede å se hvordan dere jobber sammen. Dere hjelper og støtter hverandre. Dere viser oss gang på gang betydningen av fellesskap og samarbeid. Dere er noen arbeidsjern som imponerer med pågangsmot, engasjement og vilje til å bidra. Som vi allerede har hørt, så kom de første koreanske flyktningene til Åmli i ca. 2004. Og siden den gangen så har bare det koreanske samfunnet vokst. Og faktisk er det sånn at i dag så utgjør dere opp mot 10% av befolkningen i Åmli. Det er vi veldig stolte av. Jeg vil avslutte min tale med å si tusen takk for at dere velger Åmli. Takk for alt dere bidrar med og deler av den spennende kulturen deres. Vi er heldige å ha dere her. Med de ord så ønsker jeg dere en fortsatt flott feiring, og så ønsker jeg på vegne av Åmli kommune ordfører å gi dere en liten gave som takk for invitasjonen. Kandu mana la se wa mana la ndrafa la vi maklimada la herne bas takku basimlu det sila na. Vi er veldig takknemlige at dere også har valgt å være med bidra med å kunne komme, og det er vi veldig takknemlige for. Jeg tenker deg la plutselig på na, og det er veldig dere og så wala ni ta så la vi det var kan på det det niya I bor kare bane og det er ta lo ka ho do nang det Åmli kan det på parti og jeg vet Åmli på at det kan jo på kunyon he u pe Åmli ara wa det kan kera det central kamera og det er ba vi falle ku ya mi ya je vet på bon det kan det er pella I prene mo det asa kuruma ya da wada tibuti bekiane betela da bana belente ya no he Beletian or wada ufera wa beletila sa I kweli de be mo de ta behetila sa na sia bo de wate sila bo sini pasola da behila da shogo to mo de belela bele bo wate wa la sa kuruma na de hetila da wa mo no beletila da wa te be na mani da so mo bete ma pai jili ni la so kya da ni de bloki blo Åmli ni aku kita mo li ba mo no ke ne aku da be na mani da so mo ba nya mo dai de ni ba aridu lo bo mo no ba chu kho ga dai baทุสุนูบลือบลาที่ผ้าเนี่ยผู้ชายเนี่ยปกบ้านเลยปกบ้านมาหมดแล้วไงผู้ชายดาวนี่เลยสักขึ้นมาอมร้อนใส่เลี้ยๆหน่อยมาเสวะแต่ละมาเสวะเลยแต่มาเสวะหรอกเนาะเพราะเนี่ยแต่นี่ใหญ่เนี่ยแต่ว่านึกมาว่าก็ยังที่สกัดพลาดที่พลาดอะไรมาหมดเนาะเพราะเนี่ยว่าเราเต็มเปียกได้บุ้ยได้จีแล้วบุ้ยกันยอมไปเนี่ยเปิดเพียบหมดแล้วประมาณนั้นมาชูบอลเนี่ยเปิดมาสกอตแต่เนี่ยคู่บอลพอแต่เนี่ยไม่ตั้งควันล้วนแต่ดูแต่ป้าตะคายเราซื้อว่าอยู่หมดเนาะวันนี้ตั้งที่บ้านเนี่ยปกบ้านจุกคอปกบ้านมาอยู่เนาะคาสุยาหมดเนาะอีส่งเกี่ยวตั้งควันล้วนไปแห่ว่าได้แต่ไม่เลยไปแห่ว่าได้แล้วตั้งบ้านชิบ้านตัวหมดเนาะปกบ้านอยู่แล้วสกอตโกดีน้อยเนี่ยวันนี้เอาเวลาเราเตะคาแต่ละÅmliปูเนี่ยเขาไม่ได้ดอกจะเป็นเนี่ยปากย้อนโอ้แต่10%มั้งเนาะปากย้อนโอ้แต่10%อย่างวันนี้พระอะไรวะบ้านมาอะไรกี่10%มั้งเนาะนี่คิดนี่ละวันนี้บ้านมาอยู่แล้วมั้งเนาะเล็กคิดกันเนี่ยเอาไว้เราเตะเราตั้งเลยเราเลยดูเฮยูเราคือเธอเวลาโอ้เราÅmliปูบอลเนี่ยเราดู
ta sẽ ta làm gì là từ thu phí núi mình mi ta lỡ của ta này ao tí về khi làm mà ta bị cái đó